jobber videre med glidere. Nå skal vi se på bruk av glidere med en lineær funksjon. Og en lineær funksjon, det en funksjon som har en graf som en rett linje i koordinatsystemet. Det derfor den kalles for lineær. Funksjonen, altså den lineære, har et stigningstall. Og et konstantledd. Stigningstallet forteller hvor mye grafen stiger med når x øker med 1. Og konstantleddet forteller hvor grafen skjærer y-aksen. En lineær funksjon kan skrives slik. Det en generell lineær funksjon. Y lik ax pluss b, der a og b tall. Og det det vi skal utnytte når vi bruker glidere for å undersøke lineære funksjoner. Når vi så på lineære funksjoner tidligere, så sa jeg at vi kan ha lineære funksjoner som parallell med x-aksen, eller ligger oppe på x-aksen, men vi kan ikke ha lineære funksjoner som går rett opp, altså som loddrett, fordi da ikke de lenger funksjoner. Men det jo nok om det. Så vi skriver da inn en sånn generell linær funksjon. Y lik ax pluss b. Og igjen så kommer GeoGebra opp og ber oss om å lage glidere. Og det tar vi. Det første vi skal gjøre nå, det å få det her til å se ut som en ordentlig graf. Ved at vi viser. Her ser du det står y lik x pluss 1. Det en lineær funksjon. Farge. Blitt litt glad i grønn her da. Men du kan jo velge den fargen du vil. Sånn. Så skal vi velge begge de der to gliderne. Og så høyreklikk. Og så gå på egenskaper. Glideren og ta vekk låsinga, og så skal vi flytte dem ned hit. Så hvis vi nå velger den øverste glideren, og på egenskaper på den, den kan få lov å gå fra minus 0,5 til 5 med animasjonstrim på 0,5. Så låser jeg den. Så kan vi endre fargen på den. Sånn. Og så står det vis navn og verdi. Og se hva som dukker opp der. Og da står det A lik 1.
Så da ser vi at A er like 1. Og så kan vi gjøre noe lignende med den andre glideren. B, hvis nanoverdi, B er like 1, ja. Og glideren, den går fra minus 5 til 5. Animasjonstrim på 0,1, det endrer vi til 0,5 igjen. Og så det fargen. Kan la den være noe sånt. Ja, det vel litt utydelig. Sånn. Den grei. Sånn. Så kan vi bruke glideren til å undersøke den lineære funksjonen. Først kan vi la både A og B bli 0. Og når A blir 0, så det B som bestemmer hvor funksjonen skal ligge. For da blir det en konstant funksjon som ligger parallelt med x-aksen. Og da kan jeg ved å trekke i den bestemme hvor høyt eller hvor lavt den funksjonen skal ligge. Vi skal ta oss og flytte litt her sånn at vi får med både pluss 5 og minus 5 på y-verdien. Ok. Så når a-en er 0, så blir det her til en konstant funksjon, og b-en bestemmer hvor den konstante funksjonen skal ligge. Ok. Så lar vi b være 0. Når a er 0 og b er 0, så får vi en graf som ligger oppå x-aksen. Men vi lar b fortsatt få lov å være 0, og så endrer vi på a. Og da vil du se at det her blir en proporsjonal funksjon. Så lenge b-en holder seg på 0, så har vi en proporsjonal funksjon. Grafen går gjennom origo. Og den har et bestemt, funksjonen har et bestemt stigningstall som forteller hvor mye y stiger med, eller synker med, når x øker med 1. I dette tilfellet sant, så er stigningstallet 3. Og det betyr at når det går 1 mot høyre på x-aksen, så øker grafen med 3. Mens jeg kan jo øke det her helt opp til 5. Da ser du at når jeg går 1 bortover mot høyre på x-aksen, så stiger grafen med 5. Og når jeg begynner å gå på minus, så ser du at da begynner grafen å synke igjen, akkurat som andre proporsjonale funksjoner. Og la oss nå sette stigningstallet til å være 2. Da har vi den grafen, eller den funksjonen som vi startet med i hele det her GeoGebra-kurset om funksjoner, grafer og ligninger. Hva skjer nå hvis jeg begynner å variere B? Endre på B. Jeg begynner å flytte den oppover. Flytter den opp til at B er lik 0,5. Da får vi funksjonsuttrykket Y er lik 2x pluss 0,5. Vi går tilbake igjen med den. Nå ser du at nå går den gjennom origo. Jeg flytter den opp med 0,5. B-verdien, altså det er konstantleddet. Så hopper hele grafen opp med 0,5. Nå går den ikke gjennom y er lik 0, men den går gjennom y er lik 0,5. Og hvis jeg øker på B-verdien videre, så ser du at det er den der verdien som forteller hvor grafen skjærer y-aksen. Hver gang jeg hopper oppover med 0,5, så hopper grafen også oppover med 0,5. Og det er bestemt av den her. Så setter vi den ned på 0 igjen, og da får vi y er lik 2x. Så skal du se hva som skjer når jeg går nedover på minussida med b-en. Da får vi at funksjonen er
y er lik 2x minus 0,5. Og da har grafen hoppet nedover, sånn at skjæringspunktet med y-aksen blir minus 0,5. Hvis det fortsetter å gå nedover, så forteller b-verdien hvor grafen skjærer y-aksen. Og den går lenger og lenger ned i skjæringspunktet etter hvert som jeg reduserer b. Hvis de endrer på begge to, så kan man jo egentlig leke seg og se, sant? Her den her bare forandrer stigningen eller synkingen av den, mens den andre, den flytter grafen opp og ned. Det her, du kan jo undersøke det selv. Jeg skal legge en kobling på i hvert fall på YouTube og også på nettsiden der jeg legger det her ut sånn at du kan åpne opp den filen her og så kanskje også de andre filene med glidere GeoGebra-filer og så undersøke selv. Ok, det var det jeg ville si om lineære funksjoner og bruke glidere på lineære funksjoner. Takk for oppmerksomheten.